YouTube-stjernen Dennis Vareide fra Preps og Dennis, som mange kjenner til, har saksøkt en annen 19 år gammel YouTuber. I Oslo tingrett så sa Vareide i dag, da saken startet, at han ikke kan akseptere grunnløse påstander mot seg. 19-åringen har publisert alvorlige anklager mot Vareide, som krever 130 000 kroner i oppreisning. En av Norges største YouTube-kjendiser. Dennis Vareide tok ut sivilt søksmål mot en 19 år gammel mann etter at han la ut tre videoer på nettstedet YouTube med alvorlige beskyldninger. Stort oppmøte gjorde at rettssaken måtte flyttes til en større sal. Den saksøkte 19-åringen hadde ikke advokat. Det er jo ikke forsøkt ført noen bevis for de beskyldningene som ligger i videoene fra den andre side. Det har ikke vært noen vitner her. Alle hans angivelige kilder, de er anonyme. I retten sa Vareide at anklagene i videoene er usanne. Jeg aksepterer ikke å bli anklaget for noe som ikke er sant. Og det er viktig for norsk YouTube, mener jeg da, og innholdsskapere generelt på internett, å skjønne hvor grensa går da. Og hva man kan si på nett. Den saksøkte mener han ikke har fremmet anklager om straffbare handlinger, og at videoene var ment som kritisk satire. Jeg kommer absolutt til å tilpasse meg mer når det kommer til fremtidige videoer. Et nytt søksmål er ikke sånn, noe jeg er veldig sånn grei. Så jeg tenker at det juridiske er noe jeg kommer til å være veldig mye mer bevisst på. Hun sier man må følge loven også når man publiserer i sosiale medier. Ytringsfriheten er vid i Norge, den følger av grunnloven, men den har også sine lovfestede begrensninger. Og de lovfestede begrensningene, blant annet mot ærekrenkelser da, som denne saken handler om, eller privatlivskrenkelser, trusler, andre typer ytringer som er forbudt, de gjelder på YouTube som i en avis, eller her på gaten, eller andre steder.